Åpenbart noen fager ses bedre ut fra en avstand enn andre. Her vil en knall oransje av en jevnduk, som sammen med den gull vi bruker for vår egen arbeidsdrakt, er sannsynlig de beste to. Her har vi en oransje som er nesten det samme, men kanskje ikke like bra, og en grunnfager. Ikke noe overraskelse, den er vanskelig å se hvis du har en helikoptermannskap der oppe.